Lys på telefonen. Hei til dere begge. Hei. Skal dere ønske hverandre lykke til, eller? Nå det sekunder før... Lykke til. Men nå alle spent. Vi sitter rundt bordet. Yes! Var det oss? Er det oss? Ja! Ja! Yes! Det var lyden. Ja! Ja! Vi brønner veldig mye også. Jesus Christ! Og Robin, du skal vite at det mange som har stemt. Det var veldig, veldig jevnt. Polska, da Mari og Jørgen var her, så var det nærmest 100% likt. Men jeg tror den der siste innsatsen til Slutface, den gjorde tydeligvis susen. Men jeg har også lyst til å minne om at når alle fire duene er ferdige, så hente sin